Russiske Aleksandr Bolsjunov var overlegen på søndagens 15 kilometer i Kogne og viste glimrende VM-form. Beste norske kom på 7.-plass. Bolsjunov gikk et glimrende renn søndag, og vant soleklart foran Yvonne Iskanen. Finnen var hele 43,7 sekunder bak kvinnen. Beste norske ble Martin Løvstrøm Nygjengit. Han ble nummer 7, 1.22,7 bak kvinnen. Hans Christer Holund kom på plassen bak, 5 sekunder bak lagkameraten. På plassen bak der igjen var Vebjørn Tur Tveit. Hva skal man si, han er god, sa Hans Christer Holund til NRK om vinneren. På sprinten lørdag forsvant russeren ut av kvartfinalen på sprinten etter et fall. Søndag slo han grusomt tilbake. 22-åringen har vist glimrende form denne sesongen, og er nummer to i verdenscupen sammenlagt, kun med Johannes Høstflot Klebo foran seg. I VM kan russeren bli en tøff nøtt på flere distanser. Didrik Tønseth anses som et av Norges klart sterkeste kort på 15 kilometer klassisk i VM. Han fikk et tungt løp i Italia. Han var sjanseløs på pallen og tapte mye tid i den andre halvdelen av løpet. Tønseth ble til slutt nummer 18, nesten 2 minutter bak Bolsjunov. Det var en dårlig dag, oppsummerte Tønseth til NRK. Mathias Rangren ble nummer 14, Daniel Stokk 20 og Mattis Stenshagen 21.